Skal vi til en norsk verdensmester i vin. Tidligere i sommer så vant den lille vinbaren Vino Bar i Ålesund prisen for Europas beste vinmeny. Under en kåring i London i går kveld så gikk de helt i topps og vant titelen for verdens beste vinmeny for vinbarer. Velkommen til Vino Bar i Ålesund. Vi har faktisk nylig blitt kåret til å ha Europas beste vinkart for vinbarer. I Apotekergata i Ålesund ligger en vinbar i mesterklassen. Vi har et fabelaktig utvalg av vin. Her har vi en personlig favoritt, en Barolo. Da er vi i Piemonte i Italia. Med mer enn 5000 forskjellige vinflasker på lager, er dette et skattekammer for dem som liker vin. I høyeste grad, selvfølgelig, for det handler ikke bare om kvantum dette her, det handler i høyeste grad også om hvordan vinkartet er sammensatt. Folk fra hele verden reiser ens ærend til Jugendbyen for å besøke Vinobar. Vi ser også at vi har utenlandske turister, blant annet amerikanere, som kommer hit og finner amerikanske viner billigere enn de kan finne de på en restaurant i USA. I was recommended it by a friend. She'd come before and they had a really great experience. They got recommended lots of different wines and tapas bits. We kind of wandered around and then ended up finding it. Tried the red last time, so we've come to try the rosé this time. De absolutte skatten i samlingen her, skal vi se. Da skal vi vel ned dit. Chateau Petrus fra Pomerol i Bordeaux i 2019-årgangen, som var veldig, veldig bra, så kostet den her rundt 40 000 kroner. Tidligere i sommer fikk den prisen for Europas beste vinmeny. I går gikk de helt til topps i VM i vinkart. Antall viner, det er for så vidt bare én faktor, den teller jo. Men like mye kvaliteten i vinkartet og skal vi si, fordelingen, spredningen, altså sammensetningen av det totale vinkartet vårt, som de tydeligvis har blitt relativt imponert over, da, må vi kunne si.